Vi velger ikke naboene våre. Men noen ganger så velger de oss. Hei. Hei. Vi bare ligger litt her I solen vi. Ja. På dugnader det alltid noen som jobber. Og så det noen som vet hvordan jobben egentlig skal gjøres. Vi tar inn avisen for hverandre. Og halvparten av oss vet hvem som bor I samme oppgang. Hallevisen. Martinsen. Vi synes at naboer skal ha det mer moro sammen. Derfor lanserer vi Nabolaget. Et nytt spill fra Norsk Tipping. Vinner du, vinner naboen. Og vinner naboen, så vinner du.